Ja, jeg har tatt som det før at mål og idé, det er vanligvis, det er vanligvis kvørstekinn dominerer jeg, ja? Kvørstekinns dominerer jeg. Men det gamle målene, det er hvor kaltkinns dominerer jeg. Altså hvis du tåser ikke vanligvis i kvørstekinn, i røver ikke. Kvørstekinn, det er han ikke. Det er annarkvort kvennkinn eller kaltkinn. Og det er kinnet som dominerer til kaltkinnet til å ta helt inn lysande. Det er sånn god til å skru at tingene ser man fra grunden i av. Og det er sast du King James Bibelen. Det er sast og i uslenskum så ølja vel, tar telja i kaltkinnet. Tar telja, tar telja ikke 8, 2, 3, 4, tar telja 1, 2, 3, 4. Allt hui, så snar telja dår. Og tar sig ikke mann, tar sig mevor. Mevor burde færre og sånne. Vi sier mann, vi tok sig ikke hva det er for nekka. Tar sig mevor. Øysne kvennmenninir, tar sig øysne mevor. Og hva er en mevor? En mevor er i fyrsta lei kallmevorin og i nasta lei kvennmevorin. Og annars betyr mevor øysne menneska. Men hva er menneska? Menneska er Adam, og i fyrsta lege. Og så tar god heilskap Adam, så hoksar han, ok, la meg djeva om denne medhjelp. Men han kunde for så vidt godt haft eksistera åtta nekre evo. Og sier akkurat som i mengan i halde til at det er lukka fratt. Simpelt en lukka fratt. Jeg vant til at heimerne er virattelige problemleis. Få i nestle. Trykker jeg alltid sint av at jeg kom fire hvis jeg var slags jeg virskapt, sier akkurat som er. Nå, men la gå, tar som kom der. Ja, tar som finner det av dem, og tar som bare hever, bare hever innan man er etter meg så unge hever til lukka fratt. Ikke til at jeg er nærkant kort nærkant fra meg, men tar der nå er rundt der, så kunne jeg bare halte seg. Bara halda sig här som det vill vara. Tär om tär. Namen är gär. Och i Matteus och Atjan. Jag säger bara kanske mer. Matteus och Atjan. Här och Atjan 2. And Jesus called a little child unto him. And set him in the midst of them. Och ett lite baden. Och kvart är ett baden. Och baden kan vara ett gentle baden. Men... Og det er søvann sier ikke om det at det er vært kjente baden, eller at det er dronja baden. Men det er ikke vært oppgive, ja, så kaller man det bare han. Han. Badne, han. Men en kvar som dår engst, kjenner ikke til til ham og all livet høver, han vet at baden til er itt. Itt. Men det er badne vært lykke av å kalle han. Til tog mali kaltkins dominera, til så søren dans som ikke kvennkins dominera, og tar råkne heldig ikke vi nekker forskalde her i jævnstøv. Til oppfunnet nå, sørste 30 årene, og alt er bare ferdig totalt ut i kokk, sier han. Sitte bare akkurat som det er. Til alt ferdig ut i kokk, sier han, til jeg begynner å snakke om å si forskalde av jævnstøvene. Og til jeg kommer bare ferdig ut i verre kokk, kan si det kun. Totalan kukk og sørste tog til det sier Bibelen fullstendig en kukk. Vi skal komme ut så djup en kukk at det skal lytjast døvun Sautomog og Morro og døvun og Narn Sindaflauna. Ja, og til akkurat her du her vid er du åpenbart av vi hentu. Ja, nei, heimren kommer ikke å lukke oss noen før vi kommer ut i tusenere rydget, da Jesus Kristus kommer atter og kommer å si hva skapet skal standa til. Ja. Til det. Og hver kommer Jesus Kristus å sette skapet? Hæ? Kommer han oppfinne noe nytt? Kommer han at adaptere humanistene? Nei. Han kommer att drepa humanisterna. Han kommer att hiva henne ut igen till. Humanisterna vill bläka ner i helvete. Kan bara fortälla där. Humanisterna kommer att dansa i tusen år och rutschen. Det kan se där.
Nei. Jesus Kristus kommer at sitte i Jerusalem som konger. Og han kommer at råa, og hva kommer han at råa vi? Samsværende vi kvært, sambarst kvarjon, etter kvarjon reglån, et sunn året kjøvende. Totalt, kan si jeg der. Ja, han året. Han kommer ikke oppfunnet noe nytt. Nei. Det der. Det får jeg si som omkur hefur ikke elska Guds ord her i fyrjun. Omkur hefur ikke elska Guds ord her i fyrjun, nei. Og i alle fall enga tog, det tog jo på at vi får faktisk som elska Guds ord til. Ja. Tog at føringar har haft en danska bøybel og i kvært, ja, fra 1500 og kvært, når kom den første danska, 1500 og halvt rusk. Og fram til, ja, fram til, til ja, nær 1904. Fra 1500 halvt rusk til 1904 har vi haft danska reformasjonsbibler, røgnar danska reformasjonsbibler. Og så kommer det her på Føresk og Aleksandrisk. Her ein rikva manglar, ein rikva setningun og orðun vekk yfir 2000 år undir Nýja testamentið. Og folk bara tíkja meg út. Ja. Nå, ta lett bara ta lært om at det er det. Og eitt dømi om at her til Kolosserbrev 8:14. Kolosserbrev 8:14. Au fætliga viktigt. Og vi leser i Enske King James fist. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. Her mangla troi er ufætliga viktig ord i hessen versen om, til through his blood, til årene mangla utom føreskon. Jeg får lese i Jakob Dahl, Kolosserbrev 8:14. Og Jakob Dahls tøying, som vid hava endurløsingsne ui fyrirgjevin sindana. Tjöknum blau hans rata manglar. Viktor, Kolosserbrev 8:14, ui honun hava tid endurløsingsna fyrirgjevin sindana. Tøy hatt er aleksandrisk manuskripter tar tøya bægir tvoir. Og tar fjerna ui tjöknum blau hans rata. Men det er ikke merselit, til det er ufætliga merselit. Nu i Aleksandria var det nemlig slik tryggvandu. Ta var du gnostiskir, det gott er vautrum. Lata kun lesa Luther, Kolosserbrev 8:14. An welchem wir haben die Erlösung durch sein Blut, nämlich die Vergebung der Sünden. Durch sein Blut, das stendur her, hörde du? Tjöknun blau hansra, skilu Luther til. Kolosserbrev 8:14 ut i dansko. I hvem vi have forløsning ved hans blod, nemlig syndernes forlatelse. Ved hans blod. Jeg skal ha en bøybel som hever Jesu blau ut i. Så kanst du hava kvett og vilt. Så kanst du hava gau atmosfære og lovsong. Lovsong og gau atmosfære og kvett annat og vilt. Jeg skal hava Jesu blau. Gjør meg Jesu blau. Ja. Jeg skal hava en bøybel som hever Jesu blau ut. Du kanst hava kvett og vilt. Alla dunna pengar ausen. Føreska King James, Kolosserbrev 8:14. Nu høyra dit. Nu ljóa Guds røyna åra føreskon. Fyrir fyrst og fyrir. Og i kvarjon vid hefa endurløysing djögnun blau hansara. Enta fyrirgevingina av sintun. Halleluja. Guds år kjem du fyrir. Takk og lov. Amen. Det är ett år som jag har mått smuja. Jag sitter akkurat och tog er som Malakia 8:12. But ye have profaned it in that ye say the table of the Lord is polluted.
Ta jeg studerer om at året kvart er mestir to profane. Det at vannvira neka som høylagt. Før skulle biblina sia, hinar sia, vannhalga. Ta ber ikkje til at vannhalga neka tid. Annakort det høylagt, edla ikkje. Så at jeg har små smøye et år, og til at halge vannvira. Til at vannvira nekka som høylagt. Ja. Ja. Og til et år som bare kan brukes i for i herren om Israels gode og sin i hans, eller Jesus Kristi. Til året kan ikke brukes i for Buddha, Mohammed, Allah, Hare Krishna og hvert annet av det. Tar kunne vannhalkast, du tar ikke høyleir, ikke øyntan, øynast i øyn av dem, ikke en gang Mohammed, nei, lengt verre for skalter enn så østene, skal jeg lykke hos å si, men herran ber til at halje vannvira, og alt det som han sier men det ber ikke til at vannhalka herran, eller neka som han sier tog det og verur høylagt nu og om ever. Amen. Jeg tror jeg synes at jeg må køyre må komme inn i teksten. Men jeg behandler teksten. Eller jeg leser hvert avsnitt også. Hva det her. Jeg til dere som vanlig leser tekster og setningene for lenger, så setter jeg faktisk komma størst seg så løsne som man gjør av føreskolen i det. Men så gjør jeg til at han tegnsetningen som altså semikolon og kolon og punktum, de standa allar som du øya. Altui. Men til særlig avisen her oppramsingen. Her er fyrir samansbøk 30. Fyrir samansbøk 30 og 22. Til torra som var i Betel, komma. Og til torra som var i Sur Ramot, komma. Og til torra som var i Jattir, komma. Og til torra som var i Aroer, komma. Og til torra som var i Sifmot, komma. Og til torra som var i Estemoa, komma. Sørst du? Hatt bedre enn førisk moderne kommasettingar tvall. Så det har jeg vært til torra komma som var i Betel, og til torra komma som var i Sur Ramot, og til torra komma som var i Jattir. Svarst du? Det er å si her som er komma mitt inn i ui tingunum som er oppramsaie, og ikke ui endunum. Det er å si at du klipper tingun i av mitt ui og stedet for ui endunum. Og her hefðu svona bútta lægur som sér til ongandi kom og arinn og alltu kom og arinn som. Men og í summun tekstafsnittun, og hvussu í bíblinu, það slett ekki snilt. Ég leið sem sjói hvað þið skrýði utanfyrir bíblina. Ég var bara til að bíblin skal vera optimal. Og ná, ég dúi suttja til að Vi har brukt førska King James Nya Testament, ja, til nekvast enn at her for lydig av komma og til ringt a lesa. Tui færi inn og jeg hittir på hvert vers ser. Hva stendir her? Hvordan det her? Og så behandler jeg det, men til så løsne at teksten ræver. Teksten skal være optimaler. Til ikke til at nu skal jeg halda launar føresku kommasetningar launar og vísa til hvordan vel er du að setja komma så at hvert
einstakt fråskaparhøtt som kear ui her skal nikka og sia sjurer sur dans som du og sin ting. Tema lukka mykje gata i halta. Jeg do om en ting. Men jeg do bare sutja til at kammasettingen og i King James-bøyblene og i enskun som holdt og i summon textbråten er det nek snildar det er nek betre nek grøyare og men du sutja til at jeg kan ikke fylja King James tegnsettingen det bus ikke kammasettingen bare slavist 100% det er rikkar sjåførskun Selja vi til at føringren hever aldri en lise førest visluggare kommasetting. Føringren hever bare lise førest vi til kommasettingen som nu. Ensk kommasetting og tegnsetting enn ørvise. Ensk tegnsetting ørvisen enn førest. Men du sier det at King James tegnsetting også i ørvisen enn ensk tegnsetting det. Ja. Til dømes bruker man man bruker gasareier i moderna og enskun, men det ikke King James bøyblene. Og det verre om kan du korte noe her, og det slett ikke bruk for det. Tog jeg at her som at uttales her stendte det og han sier. Og ta stendte alltid bare komma, og så begynner uttalelse vid stauren. Og han sier, ja, hva sier han? Ja, det kommer så. Du bør ikke ha gasareier rundt om det. Lukka som quote marks, quote on quote, så er pjatt, drevna gjort. Men, så jeg vil ikke færa fra King James tegnsettingene. Jeg vil ikke flytta tegnsettingene 100% ive til førska moderna tegnsetting, til hun på negva matar verre. Men i summon avsnittum, summon versum, suttje er til at hun godt kan altså i sommer versen køyri er komma æren som nu og æren etla og æren et bæra fyrir jeg brauta dem og er opp tog jeg ta verset blir vi betre å lesa vi tog men og i lengun oppramsingun som til dem ser i fyrir samansbøk 30 holdt fra vers 22 til Til 30 og 3 verser point. Er bare en lengk oppramsan. Og den kommasettingen som er King James, hon er optimal for hjatta. Og det er så rart enn ekva ramser i biblene. Attartalver. Og i ja, attartalverna så Jesu. Og i gamla testamentet. Og ut i oppenberingen i alt som skötjan selur. Og teksteren. Det er ikke bare King James, men også i hebraiskun. Her bruker man gulene nek å, ta man ramsa nek opp. Og før skulle komme seg til denne reglene her, er det her at du bruker ikke å ta du ramsar. Jeg vet ikke, det er bare at det er bare sånne lauer som der er smuja. Er de åtregler? Jeg tøymer ikke at jeg bøtjer ikke under idiotregler. Du vet, jeg er sånn dans som ikke nekker idiot. Det kom tid ved deres ordet. Idioter. Hvis du vilja det. Nei, jeg sier til kom til at jeg hytter på hvert verset ser. Hvis verset er tungt å lese. Nå har vi lest. Det er faktisk tre av ferien jeg leser gamle testamentet i Jøknun. Bare av føreskå nå. Tog jeg at rattleseren som er. Annar av dem. Han rattleser vi. Enskar i opplesing. Kanskje man fyllt ikke vi. Så tala sig han gjør det. Nu sitter jeg bare rundt slavist og leser teksten i jøkken og føreskunn. Hvordan er det å lese? Hvordan sitter det? Så måske han sitter det vel. Og så måske han er det bare forlengt utan du vet. Man skal også tenke til at løyte synder inn i betraktning at Bibelen skal brukes da. Og synder
Jeg var nødt til det. Jeg vet at jeg har tåst etter øren på annen fyr. Det har vi. Jeg har faktisk sagt til at teknisettingen skulle være bare akkurat som King James. Og det har vi så gjort i Nye Testamentet, og jeg har brukt den i 2 år. Og ofte er så... Så... Jeg leser akkurat, så husker jeg vårt kvært nøy. At det skal ikke være akkurat så løsner. Kajr nu komma, du vet, døylda syndomar sundur. Tui at det skal, sjalt om Bibelen middlend 2000-3600 gomul, altså ui pappurs skrift, men sjåan det eldste vi skriva lortalver og ivlevera muntligt og snu. Hon är äckliga gomul bauk, och hon skal vera, alltså gomul uitui. Hon skal ikkje vera papput, ikkje vera, du vet, Tanuja, og bara, du vet, nu er det for alta, nu må han oppdateras. Nei. Det er ikke anden i Bibelene. Det er sånn at behandler man ikke Bibelene. Sånn at narskast man ikke Bibelene. Og sånn at er ikke King James Bibelen. Iver høver ikke. Og dette er altså, jeg vil til at føreska King James skal opplivast, smakka, lukta og følast innvendiga i andan, hjärtan og følast bara i sansunum i andan, så som leser hon ska følast som enska King James ger fyrir einun engstelande personer, eller einun for en som dor engst. Hon ska følast rattliga fonden tau ikkje for og ja. Nei, så jeg sitter nå og rettleser Gamla Testamentet for 54, og nå kører jeg altså rettelig fitte å komme av den inn, men ikke alle stedene. Øsene og i sånne versjon her som ikke endelig at jeg vil ramse opp nækka, men altså, og enskom bruker man til at man sitter komme av den også. Og hvis jeg sykker til her standa trutje setningar i versen og hver av dem kanskje byrja ved en å, men tar heva òsni et som inn i mitt i middelna, mitt i setningen, så kan det godt lett å være ved at køyra kom og en som. Tøy at setningene, så løsne som der standa nu, gera Guds år gröjar. Tui att du läser första setning, nästa setning och tredje setning, och du minnes de tingene. Tui att de är rätt klippt sundur. Du vet det? Att komma klipper text sundur. Men så angstande säger bara, vet du vad? Hatta verset lät ju färre. Og han som helst då grulla väl förrest och kanske gert av oss som kommer att keja i förrest och King James då han blir öllbränta, han kommer att halda till att det snerar ju inte då att komma, men ta då ju. Men jag säger bara till att Bibeln har sina egna regler. Bibeln är sin egen, alltså. Jag vill faktiskt säga till att Man snackar om sig här, alltså, prins Fredrik, du vet det, tar prinsan i Danmark, tar vera tickner i Höjlund, tar köra för köttet mot Torbenen, och politikerna är sådana, och de kongli och allt det till. Men så är det bara till att de är oma för lögna, du vet det. Själva är inte oma för lögna, men det som är fejst vi är Guds år. Og det er vel og virlig om man fyrir allt gjerrist, om man fyrir alla gjerriskar reglugjer og lauer og kvett vajde. Ja. Tui sig ég til at ég behandle teksten, altså, du vet individuellt
Til hvordan leses det til? Hvordan opplives dette til å lese det? Er det leie? Eller er det for klumpet, knorslott og vårt det? Nå heter man klippet seg lydsyndor. Og jeg vet akkurat hver til jeg kommer nå. Hver til jeg kommer inn i øya fjerde. Folkkommeligene. Jeg dog i affær. Altså, jeg fikk 11 i 3G førskunstøyle. Jeg er angan komma folk. Ikke øyn. Og heldig snakka stav folk. 6 søyer. 6 av 4 søyer. Jeg skriver om førestmål 11. Ons problem. Så varst du det. Altså, så varst du det. Og ta ikke køyre og komme her som et somstendur eller her som et edlastendur, så er det å vilja. Det vi vilja. Ja. Som du sier der, jeg vil ikke klippe ramser opp og i megene av tøm og tingene som er oppramset i. Og så flyter det sammen, ja, men her stender et å, vi ser ikke komme av det nå, så er det et håndbok. Og komme skæl av det hverst et øyneste etla, og av det hverst et øyneste som, til det sier læreren i skolen, noen. Så. Jeg har det jo også en læreren i skolen, noen. Jeg dog i at her. Og hatt er ikke vel til idioter. Jeg sier hatt er ikke vel hvis du er sånn idiot og ikke du har hoksa selv og vil stortre av øren. Ja. Nå, så jeg sier det akkurat som er at at det er omkring hoksa at det er nekket øsa seg opp om hjertet. Det er søren datt som nekket øsa seg opp om. At det er bøybelen for søren. Bøybelen, hun skal være suprem, altså. Suprem a la karst, altså. Ordentlig, henne. Det er akkurat hva hun skal være. Akkurat. Guds ord. Ja. Nei, så at jeg har snakket om det før, jeg får øynene for denne for 2 minutter siden, og kjøkken alt nødvendig testamentet, og jeg taklet alt vi kom av henne, og brøtte alt og sånn, ikke? Og da prøver jeg å lese det, og fikk propp, altså. Det var slett ikke godt. Men nå du er sånn til at jeg kan heller ikke fylle King James tegnsettingsene 100% til førest. Man skal også minnes til det, dette er høyest av førest. Og vi har ikke skrivet først oppsøkken alla myalt. Først skriftmål er alltid nøyt. Og tog opplives dette. Vi har ikke å relatere dette til, du vet det. Jeg tror ikke det er til dømes at man leser en enskan tekst. Man leser en enskan tekst. Som vi setter tegn. Som vi setter komma på en måte. Som vi bruker nok som nekter komma. Andre bruker rævelige få. Og jeg halter det er nok så fleksibelt av enskun, altså. Nok så fleksibelt, det er ikke mest annet på hvordan du skriver, hva stil du skriver. Men jeg vil si til Øystein og King James-bøyblene, at anker du stender anker innskotten setninger, altså hatt han innskotten setninger, ta vei med han til at ta sted til komma først og komma sørst, og til innskottene setningene. Men så kan du godt lese noen få vers langt frem, og her er etter en innskottene setninger, og her er ikke komma. Og så hittir jeg sin dropata, så leser jeg til fyrra, og det føles rett, da man leser, da var det greit, ja. Det føles rett å klippe at det av. Men når de sagtene, var det omkring grunder for ikke å gjøre det, det kunne jeg ha vidt her, som det forløpet som det stod i, det som stod åren, det som stod åttan her. Her var det ikke grunn til å klippe at det av, altså. Det var ikke grunn til det. Men jeg vet at det her forstendte man ikke hvis man stærer seg blindt på idiotreglene, og bare forstender idiotreglene. Jeg dog i alle dekker idiotregler. Jeg får ikke fylltja dagen. Du sier som er at jeg behandler
Kvørst einstakt vers, det ikke bare vers, men avsnitt, du vet da. Øysene til altså, jeg opplevde pura kvørst ut at lesa kongabøkene, samhalsbøkene, du vet, her det søver, du vet, alle frasagner, kong David, du vet, det akkurat som å lese en roman, du vet da. Og til opplevde jeg at jeg tar det mye. Så er det mer noe som vanlige tekster, og ta sitt i oss en tegn mer vanligt. Men til dømes og i åretøkene og pratikerne og sånne, her er nekker så øyelige havflagter og snedige setninger, og underlige åretsammensetninger og sånt, at anker du vil simpelt enn gjøre et undantek, altså ikke at det her klippa alt sånt ur vi kommer av en tog at kommer seg ting av reglene er sånn at til kommer at andre kvart eller tredje kvart år og til er akkurat som at det bare sånt ur petta og til er så ringt å lese der da og jeg skal si der til at ta i rattlis så litt av bøyblen her Tjadal og Viktor åpner og en stål i point og synner meg og altså jeg hittar mer ur Bibeln så där alltid han som jag brukt 2015 år känner jag nå bättre. Hittar mer i henne. Men jag ska se där det att jag ser oj här. Akkurat det som jag säger där. Är sommarstan. Är nästan halv vers vi ankom teckning oj. Kanske en och komma oj. Kvär att möta visst man behandlar det sådär som en förrsk stöjler vill behandla och jag så skulle fem komma vill ju här. Men så prövar man att ödelse komma in oj här och det är simpelt en genel ju i bubblen. Jag vet inte kvöj. Men det är bara så. Det är inte ska komma och säga mer att dal och og vitur ikkje du å skriva tøyra og du å skriva hvis nekkar hefur og jeg du i æsni a skriva mens det er til a føla hvordan bøyblen skal vera til forferdelig ringt er det høyt forferdelig ringt tusen jeg som er at jeg behandler kvørst einstakt tekststykke og på sånn måte ikke, altså jeg tvinger ikke alltid gjøkken øyne idiotreglo det gjør jeg altså ikke det behandler det øyelige funnfølgende og individu her er et døm om her som jeg velger at lette tegnsetningin av King James vera standandi í føroysku King James fyrir kongabók 22 nú komma ég seti alltid komma aftan á nú tá ég nú stendur fyrstu setningin það stendur ekki King James men það ger ég, það er alltid gjörst nú komma restin av gerningun Ahabs komma og allt sem hann gjörði komma og fulla på hans huset som han gjørte, komma, og alle stegene som han bygde, komma. Er det tar ikke skriva i bøk, krynikna, Israels konga. Hatt han ikke bedre. Tui at, her er det, 1, 2, 3, 4, 5 setningar, og tar standa som ting, altså. Resten av gjerningen av Habs, til ått, drar en strankur, så sender komma. Og alt som han gjør det, komma. Og fulla på hans huset som han gjør det, komma. Det ikke skriva i det bøk, krynikna Israels konga. Hatt det optimalt, hatt det kan skjeras betre. Hvis du først inn her og sier, nu, komma, resten av gjerningen Ahabs, og alt, komma, som han gjør det, så flöta ting ut i kvart anna och fulla på hans huset komma som han gjorde och alla stegner komma som han byggde komma
att längt ute. Att det släcker gott. Du kan släcker minnas texten. Du har blandat allt samman. Och du klippt hinchen i av och i myene. Och i stegen för att klippa dig av och i endonen. Ja. Att det är att klippa sättningarna av mitt och Og at si at det tar ikke mot klippast av i enden hun, tror jeg at det stender et å. Og at det er kubutt. Folk kommer jeg kubutt. Nå, det er anker grunn for det kvøy. De som lærer seg bøyblir utan et. Og hva ser ut i engstelen til høymen hun? Man vet ikke om nekran som du nekra bøybel utan et, utan King James. 400 år gamle King James. Det finnes fullt av folk som du har alt nødvendig testamentet som det utan et, og hele bøker. Til dømes han sjøver Stephen L. Anderson. Han klarer å sitere lenge bøker i nødvendig testamentet. Det har funnes menn som har du har alt nødvendig testamentet utan et, og det har jeg hevet av i King James. Og det hefur nekka vi åra ræfölkina og kommasettingsna að gera. Sólasna að þú lesur hatta er hatta var eitt poeng. Hetta altså eitt poeng, resten av gerningun Ahabs er eitt poeng. Og allt sem hann gjörði er eitt poeng. Og fúlabænshúsu sem hann gjörði er eitt poeng. Og allar steinu sem hann byggdi er eitt poeng. Du får ikke klippa det tingene i av mitt ui, og lette endene flota sammen, og så at du klippa det av mitt ui. Så er det jo gjørlig å minnes det. Og du stegger ikke rett og slett. Nå, resten av gjerningen Ahabs, og alt som han gjør det, og fulla på hans huset som han gjør det, og alle steiner som han bygde, sier du? Sólasnar teksturinn. Hatt tingin sum skal minnast. Hatt tingin sum teksturinn segur. Og tei klippt sundur og byrjanni og endanum. Hatt automatin. Men summastanna suðji eta at Her for fatakt og her for fatakt og i teknon. Her trong til dømes okkur stutt vers og King James kallar bara alt som ein lengi strongur. Og til ringt að lesa tja føringen hun altså i 2013 så hugsi ég vast hvert her kallar ég teknin og hver skal altså kallar det? Jo, kallar det her som man kallar det av føringen og nøy det altså. Og så sier jeg bare, hatter ok, lett hatter færa. Men så kommer vi til andre avsnitter og sier til jeg, vet du hva? Sådan som teknsettingen her, hun bare optimal, hun kan ikke gjøres bedre, men hun struer altså vid reglene. Ja, så sier jeg, så kunne reglene røye og renne, og til optimala til slipper jeg standa, og at det er idiotene som bare at det er idiotreglene ja, tar kunne bare gnudja seg og plukka nøs og et annet til sørste vers i fyrre kongabøk altså jeg sier der at jeg behandler teksten individuelt øynstaklingsbundet altså først øynstakt tekststikje Men så som fram lojer så var det så att ta det samma kemifir sig attor så gör man så ger det samma som sust alltså. Men till dömes åt här. Här ständer till han tante på alde. Och tillbe han och tyra till fyrstnes herran god Israels. Så att du här kontus dig herran komma god Israels. Men det ikke bare god Israels, men til øsene Herren god. Til at King James stender The Lord God of Israel, bare ut i øyt. Så det kan være Herren god Israels, eller Herren god Israels.
eller bare Herren god Israels. Og her har vi valgt ikke å klippe Herren god sunter. Nei. Jeg klipper ikke Herren god sunter. Jeg flenner nå og sier til at jeg er bytter. Jeg var ikke så bytter der. Det er dette nere gulv som de flenner og spotter. Ja, kallar mig kvart vilja. Men här ständer och tyra i till fyrstnis Herren god Israels. Herren god, Herren god. Han öjter Herren god, the Lord God. Och han öjter oss ni Herren god Israels. Herren god. Alltså visst du kajrer komma och i mittlen Herren och god, Herren god Israels. Så är du klippt Herren god sumtur. Alltså så är det bara, Herren. Og han forresten Israels god. Herren, god Israels. Men det ikke det som stendur. Han Herren god. Ja, så han herre til at Israels god. Eller herre til at han Israels, altså Israel øyran. Tui lærte det bare stande ut i øyt. Herren god Israels. Men hei skriva... Heima haft bytt om på Israels og god. Heima haft skriva Herran og Israels god. Så heima vi nødder til akkurat å komme mittlen. Herran komma og Israels god. Men hvor skal man brøyta nækka? Ha? Hvor skal man brøyta nækka? Her stendur altså... For he served Baal and worshipped him and provoked to anger the Lord God of Israel. The Lord God. He stands the Lord God of Israel. He stands there. He provoked to anger the Lord, Israel's God. Edla, he provoked to anger the Lord, comma, the God of Israel. No, he stands there. He provoked to anger the Lord God of Israel. The Lord God. Han oiter Herren god. Du skal man være øyla væren ui bøyblene. Ikke bare choppa alt sånt vi kommer av hon. Jeg føler hverja fyrir hverja kommer i teksten. Jeg så klipp i øyan. Jeg klipp i øy teksten. Og her er det til at sommastende føler man til at man kan gjøre det. Til i ordan. Men sommastan føler man bara til at vorska at her måst du ikke gjøre nækka. Ja. Og til teksturen sjálfur som rævur. Til er det som stendur her som dominerar. Idiotreglene tar færa bara sendandi ut. Og tar vi trampar under føtter. Og spotta er. Så att halt bara fram pucken nu. Svartna kongabok 8:4. Now therefore thus saith the Lord, thou shalt not come down from the bed on which thou art gone up. Här stendur bara, thou shalt not come down from the bed on which thou art gone up. Allt i ögonen. Och ikke til å si, men jeg tog i de årene som standa. Og til å stende så det sånn at du skal ikke komme nye fra sondjene av hverje du har ferdig opp. Men her er det omøvelig at lette hatt å lesast bare bare fram. Du skal ikke komme nye fra sondjene av hverje du har ferdig opp. Utan å kunne komme i her. Så du er sjølvande hverje kom i her så det sånn her. Du skal ikke komme nye fra sondjene komma och akvarja till vår färgen upp. Men ska allt vissuliga dodja. Och jag vet väl att förrisk dagligdags tal och 2013 hon är vid, du ska inte komma ner från sången komma som till vår färgen upp va. Men hatt inte bibels mål. Nej. On which thou art gone up. On which thou art gone up. Og jeg så det ofte snakker om at her, hatt malbrudje ui Luthers av Bibel, og søren danset da til øysen i gamle dansko. Gamle dansko,
På vilken du er faren opp? På vilken? Ja, altså en gammel mat jeg snakker på. Ja, akkurat, til akkurat hva det er. Og Bibelen er en særa gammel bøk. Tusen av oss er gammel. Skal man ikke ha respekt for henne? Det har vi ikke. Så pilka du bare nås. Sjöttna kongabög 2 21 etter Elisha. And he went forth unto the spring of the waters and cast the salt in there and said, Thus saith the Lord, I have healed these waters. There shall not be from thence any more death or barren land. There shall not be. I hei skriva sålesnar, og han fyr fram et linten i av vötnunnun, og kasta i salti ui her. Og segi, svasir herren, I hei grøtt hese vötn. Så stau, Ta skal ikkje vere heianne fra, nekar møyra degi, edla eu fruktbarst land. Sartu Thomas Tuyer, there shall not be. Vi kvarst kan man sia, ta skal ikkje vera. Men, ta i ui som her, til talan om ena lind, og til talan om vatn, til talan om salt, så det auhappi at det stendur te. Te skal ikkje vera. Tui at du hugsar om, og skal salti ikkje vera, eller skal linden og vötnen lukka som te, det te som ikkje skal vera nekkar vera deg og auflugtbart land, da? Tui det auhappi, tui det missvisande. Tui at du året te, Hvis det har vært brukt på handamaterne føreskolen, så viser det atter til at det må steg i King James, it shall not be. Men det ikke det som stender, det stender ikke it shall not be, men det stender there shall not be. Og det har en annan tutning, og man tog standa og i rødt om tutning av føreskolen, og det så løs. Ikke skal være henne fra nekarmøyre deg eller avfruktbars land. Ikke skal være. Tid er rett da. Hvis det stender, det skal ikke være, så kan det skiljes rett. Det som så rett. Men det misvisende. Det kan misfettes. Men tydningen av there shall not be from thence any more death nor barren land til ikke skal være igjen fra nekkar mora degi eller avfruktbarst land til tydningen av du og tog må til å standa fyrir at tog rett til som stendur så heter det dømme om til at når anker spørst med Altså, man hever programmer som bare skifter alle årene ut. Tøyde nu djevok for en årlig gator, og i prinsippet noen tøyer alle årene. Får du ikke bare gjørst det? Nei, hva sikten av år. Det ikke så løs når jeg lukker vel. Sars du, det i prinsippet noen kvart år. Men du måst, altså, mål livande. Du måst hitje etter hva stendur her. Du måst òsne hitje etter du på æra matar. Tutningur nu rattur? Eller kan hetta vi akkurat hesun akkurat om som åren virka missvisande, så neik missvisande at det egentlig mest nekka anna å tøyne male enn det gjer av tøyne malene som det stendur av. Tøy man nøytur til at hittje at du fra alle mulige vinklen fra ja det man nøytur til
Jag lär mig bara fortälla att det var en det var en mävors med en amerikanska kono. Det var en mävors med en amerikanska kono. Och onkel ringde, han skulle snacka vid den föringen. Och den amerikanska konan svärade. Och hon har ju bostått i färgen, så säger hon, nej, han är, han kan inte tåsa nu i telefon. Ty han vaskar hon själv. Han vaskar hon själv. Det som hon tyckte det var att he's washing himself. Men det var akkurat det som åren jag föreskund. Men det var temmeliga missvisande. Och det blev bara, alltså du varst, okej, jag vet vad du säger, men att det märker något helt annat föreskund. Och jag hade bara att något så gräffligt döme om det att man ska östna ha ett hött, alltså. Man ska östna, ja... Här var ett hött vi gör en hjärna som hoxar och som övervigar tingene. Och man kan göra något ohäppe hvis man inte hygger väl efter, alltså. Ja. Ja. Nå är så att jag vill också nu. Ja, ja, Iran jag gör det här. Verkligen. Och ett annat döm om det är att här det är att i principen är det första år som man tar år för år. Men man ska hava tungorna mitt i munnen och hitta efter kvärt är den som ständer er av mun och mal. Och kvärt är det som det märker att det är malen som det ständer av. Här och det här var det samma. Här och i Sötning Kongabög 2:23 här ständer and he went up from thence unto Bethel. And he went up from thence unto Bethel. I hei, altså, opprunalig bare skriva, og han føl opp fra heian et Bethel. Så stendur, han føl opp fra heian et Bethel. Han føl ikke opp fra. Han føl ikke opp fra heian. Men så det her, to go up. Så får jag läsa det, läsa om det i King James Orabogene, Concordance och sådana. To go up, det är inte att färra upp eller färra nian eller näka tydligt. Det är att lägga oss det, att ha ett uttryck. Och här kör man in att det som sommar åra sammansättningar, som är två år, som är tre år kanske också, är då ett uttryck. Som är kanske särligt för temalet. Och men du kanske inte brukar ta i åren i att ta i normalet för att uttrycka det samma. Alltså, to go up till er att lägga oss där. Så att han rätt er och han lägger oss där igen från ett Betel. Ett temester unto till er att er till er att er att till till er to men unto till er ät eller ivrätt inät eller ät ja ange mävor kymmer ät gode no man cometh unto the father ange mävor kymmer ät färger att det gammalt förrest gott förrest att det norrönt att det ostlängst svängst åt honom och att det är gammalt att det är ät det här och ät er antu att det till antu och han lägger oss det här härifrån eller bara här ät Betel och han lägger oss det här ät Betel ja
Titt ja. Så den kongebok 2. 23. Den gamla danska hon säger, och han gick därfra upp till Betel. Gick därfra, went up. Så du hej jag skriva, och han får upp fra. Han får upp fra hejan. Det är ju väl akkurat i åren som stannade här, men fullkomlig och en annan tuttning, eller bara möjningsläst. Och det kan inte vara möjningen. Men så är det sättningar som är bara, ja, de åren som stannade här, du tog det förrest, och det säger sig bara själv, det är bara detsamma. Men inte alltid. Så det heter att döma om det att mal är livande, åren är livande, och du måste ösene häva tan ratta tutningen. Ja, det är det. Her er et døm om til at det er ikke alt tøy at det er mest passende å bruke akkurat til samme året, men og et år som mest det samme, men som har ganske lysende brøyere tøytning, men egentlig er året opprunnet frøyelige og et annet år. Altså, det kommer noe som og lydde synder og en annan tævna. Sådan er kongerbøk 2, 23. Go up, thou bald head. Go up, thou bald head. Fær upp, tu skallute knokkur. Fær upp, tu skallute knokkur. Sagt du knokkur? Her stendur ikkje nekka knokkur. Eller neka anna år, altså engst hever bara head, du veist det, bald head, men fer upp til skallota hött, det kunde man sagt, men det er altså valgt å bruke året knokkur her, og så er det hva merke knokkur, årabøysen sier, akkurat bødlott som stinger opp i ur, og skjer, ætla og tøtt og knokkur, og vi sier ofte henne knokkrøttur, sagt du? Tog rikker dette så vel og skjer noe som stinker opp ur til det overste av der, og han sier at knokkur er altså skattlottur, han heter han skattlottur knokkur, og knokkur er løsendur. Lutsendur spottandi år, og det er nemlig bøtten som spotta Elisha. Og han forbanna deg i hennes navn, og tver hånbyrtner kom ut ur skauen og skrea 42 av dem sundur. 42 av dem sundur. Fær upp til skallot og knokkur. Ja. Du skallutte knokkur. Ja. Sagt du att skriva knokkur här till all döjlis och en fejlur. Men hej man har skrivit okkur helt annat. Du skallutte drumpur. Eller skallutte jag vet inte okkur annat. Skallutte sejur. Eller akkurat. Det er så heit at vi er feiler ui. Men at brøyda head til knokkur. Til ikke nekka feiler ui. Head pjøvst ikke bare å være høtt. Eller høvur. Høtt kan være knokkur. Eller skattle. Det kan være det. Og omkron særlig før sjåvande gjør man det. Til så pura rett å gjøre det. Så du, det er så løsner at det er jo av oss mørk til anker ting man kan løyve seg, og til rett å gjøre det i sommerføren.
Men her, men tingen her var sutt sunnemørsk, altså. Du vorst. Og til alle de enske årene har vi valgt troi førisk. Tvei eller troi. Og jeg bruker ikke anket i art, anket i et annet, anket i et trea. Fyre de enske årene. Men tøtningen utdømmen er den rette, altså. Han sier blir ikke til en gass. Og god blir ikke til en angel. Og hva søren var det? Og Jesus blir ikke til han. Og en mer blir ikke til en kvinne. Nei. Nei, nei, nei. Skil du med? Det vil jeg håpe. Disse her leksikoner som som strujast om år. Ter strujast om år. Ja. Det stendur skriva vi skulle halda okkum frá from strivings about words, from strivings of words. Eg veit í dal og Victor sig bara orðadrátt. Halda okkum burtu frá orðadrátt, ja. Men King James sier at vi skulle halda okkum burtu frá strujun om år. Ja. Sagt du fyrir du og et mål til fullnar så skal du kjenne alt ut i målen. Du skal kjenne all hútök, all uttrykk og æsni år, hvað årmerkja bæði hvað einstök årmerkja, men æsni hvað óra samansetningar, tvei år. Hvis du sitter hesi bæði årinu saman, så hefur það en særlegan tutning við hvort. Það mást du æstin kjenna. Og til her og í moderna vor grískur textkritikkur hoppar av kjetnin. Kjetan lukur av. Tar du ekki grískt? Tar du að sé der at av oss grísk år kunnu hefa erar tutningar enn tann som það hefur her? Til það sem það spela på alla það samlu tugina til það að ja, her er það tutt hendavegin og ikkin James, men þetta kan ósni merkja hætta og hætta og hætta og hætta og hætta og hætta. Hvert hefur það að sýja om eit år kan og særlium förun hefa erar tutningar? Ja, men tætjum annan på hvað sammanhengi það stendur úi? Stauta og innan öðrum sammanhengi, svo kundið haft æra tutningar, sjálfandi. Men til öðlega sjálfdan eitt ótt år og í einum givnum sammanhengi kann hafa alla möguliga tutningar og í tói sammanhengi nun. Nói. Og í tói sammanhengi nun, eller í tói setningi nun, eller í tói versi nun, som það stendur úi hér, hefur það hendan tutningin. Sannstu, þá við tósa á föriskun, svo liggja við ekki að tósa og flörfaldum tónun, altså. Við liggja ekki að tósa og öllum möguljum levelum, þú veist það, öllum möguljum stíun. Það gera við ekki. Það kann koma fyrir. Men við segja það sem við mæna, og við mæna orting höfusætlega modernar grískar leksikonir þeir eru designar, þeir eru byggdar upp til at petta Guds ord sundur og ongi anna er mannum som ikkje doa koinu grikst.
Har du å si der at dette ordet kan etter omkring leksikon heve ære tuttninger, og det ikke verst. Det ikke verst. Ja, men førisk år kunne heve trodger til 4, 5, 6, 6 tuttninger, østen ja, førisk år. Og så spiller det som om at, ja, men grekst är det så rävliga, rävliga flott mål. Alltså det är, här är tjej. Det är 8 grader och kunde ha en riktig tuttning. Och sådana är blöj att den tuttade King James, men det borde egentligen vara så. Och så lustade jag till en öron och han säger, nej det borde vara så. Till lycka för att det sluggade män bara helt om munnen samman. Og leta tar fyrhållt trus högt lärd och King James tog gärna som allir dutto grikst, inte bara att säga kvart år betoja, men tar dutto att sätta år samman. Och som jag började säga, ska du doa ett mal till fullnar, så ska du doa ett mal. Du ska doa ta så att du, du ska doa huxa att du, du ska doa, du ska ändå för att drömma att du. Jeg bor 5 år i Hetlandet som smådranger fra 20 til 15 år. Og jeg har vært i atter i Hetlandet halvt år, omkring 6 viker i sår. Da jeg har vært 2 viker i Hetlandet, så tåser jeg ved meg selv av Hetlandskolen. Og jeg er ferdig at drømme av Hetlandskolen. Jeg kan gått enn ved hvert tåser ved meg selv av Hetlandskolen. Jeg kan enda beie av engelskene vi først. Jeg tror lykke av engelsk som føles. Ja. Ta domen et mål. Ta domen et mål. Alt annet er nisseskaper. Alt annet, hvis man ikke domen, så kan man bare holde munnen sammen. Det er nyttig til at to dår å si hva dere dår betyr. Det er peanuts. Det er peanuts. Jeg tog også nødt stæva. Jeg tog jeg på seg. Det er mest ikke til at jeg tog jeg leser. Og til måneden og lærdømen og i myaldene. Og i myaldene og i 1600-tallet ta hver fronteren og i øyne lærdømen ta hver til klassiske malene. Grykst og hebraist. Det var her, det var det som alle lærdomer, alle universiteter, både i Paris, og i Oxford, Cambridge, Westminster, og i Holland, og Ærestand, særlig Paris, og Cambridge, og Oxford, men også i Westminster. Her var universitet, og det som de studerer av, det som alle, lødde seg etter det som var til høyt større av doa til å være grikst og hebraist. Til grikst hei være et lukkamål inntil 1433 ta i Konstantinopel fell. Her kom muslimer inn og tok Konstantinopel og tar lærte til tryggvandet og i Grekkaland, i Konstantinopel, de flyttet til Europa, og hadde manuskriptene, sa vi, og de kom til universitetene, og grekst ble høvesmålet som de skulle doa. Alle dødde latøyene forveien, det var ikke. De dødde latøyene alle, altså. Men så var det grekst, og det ble kapping om å doa det så vel. Altså, tar som tøtte og King James Bibelene, tar tåse av hver annan, Bibelgriskon. Og tar dår ønsken i det. Så at Vines og Strongs og Kvapavvoid, det er alle som er NIV-tøyerne, alle som er, tar kunne bare etta græs, og pilka nøs. Tar dår slik anna. Annars kunne du bare halda munn, og halda så lengt for ekkfra Guds året. Guds året er tøyt. Det er tøyt. Det er King James-bibelen.
Anki anna Guds ord. Og Lutherska Bibel, hon kjemes opp med det. Men her ankerer feiler ui. Men det anker feiler ui. King James AV 611. Det kanskje du smir inn i grunna der. Opplikanøs. Ja, to en klotte. Og så det den gamla danska, hon legger seg også opp i møte, men hon røysner, hon feiler ui. Til dømme sier Luthers og Bibel og den gamla danska morgensjøtnan om Lucifer og Jesaja fyrstan Jesaja 12 fyrstan fyrstan 12 månje Jesaja fyrstan 12 og det en feilur utom bavon. Men du finner angan feilur King James alla min jöknun. Ikke ånd. Til ånden prekvaver feiler i King James. Hun perfekt. Og tar man doer engst perfekt, så ber til at tøye henne perfekt. Betre enn neka handrit. Du hever ånden opprunde handrit, ikke ånd. Kvørst grikst, eller hebraist, eller arameist. Du hever et heva manuskriptum, her som du luttlar nu anser da. Og tvei åra hver jeg suger som brødde av. Men innanfor textus receptus, øynihøyden hon helt ekstrem. Øynihøyden, altså mittelen handriten, ufætlig høy. 95%. Det cirka 8, cirka mittlen ett halvt, omlag ett halvt till 8% som det svinkar. Men först ner till Alexandria så svinkar det upp till 20-30%. Här är allt bara fullkomliga flakrande alltså. Här är allt sitt i pekanus. Så kan det inte brukas över höver inte. Nei. Skal du tøye Bibelen, så skal du doa tøyt mal til OK, og du skal doa til malet som du tøyer fra til OK. Jeg har også bo tjej her i Oslandet. Jeg lærte jo ikke lengst da jeg var ivrig. Jeg lærte det oppa 2 måneder. Jeg gikk i skola 2 måneder i skola i Reykjavik. Vi skulle skriva en stol eller en oppgave og en listasov. Jeg skriva gjerne av Oslenskun da jeg bo her 2 måneder. 4 suger gjør så vel av Oslenskun. Jeg lyser norrønt i Aravus. Jeg lyser Oslenska Bibel i et halvt år arnefar iver her. Jeg dotter Oslensk arnefar iver her. Jeg ber en ahua. Ja, men så hevde du tampa det hele. Det fløyte jo. Det er til at du har først bedre enn hva først det. Du først så, at løyte sammen kroppen har telt. Det skal spennes ut av sin tur. Det skal vukkes av sin tur. Tampas av sin tur. Hvis du er også lengst og nordrønt, ja, så hevde du tampa det av sin tur. Men du heldig det innenfor det som først det lykker vel. Til det som til det som han selv og Kristian har stått videre fann det av, han gikk skulder etter av ikke. Han bor i Osland. Ja. Sonen kommer og sier til at jeg tog så godt Oslengst. Han Oslendinger. Jeg tog så godt Oslengst. Ta du bo tjej och har ju en lante så dog du mal det alltså. Yeah. Ja. Ans problem. Ja. Ja. Det är bara det.
til akkur hva det Nå jeg hører at du har sier at et år kan ha vært tutninger til til bort. Selv om det kunne året ha vært tutninger til, kunne det jo alle malen. Det kunne det jo alle malen. Men og i øynene, givene, ser man henne ikke hva det hakst tvær tutninger, men hovedsakelig øyn tutning. Hvordan ofte ganger du tåser om fløyre ting hos en? Du tåser hovedsakelig om øyt ting, hovedsakelig om øyt ting. Og så det til at finne ut fra sammenhengen noen hvert vil hovedsakelig om øynt vi her som årene noen, og det skal du fenge, og uttrykke til lykke av tøynemalen. Ja. Tar man tøyer så sånn det Amen til øyn mæver og alt anna altså a chariot til øyn vagnur eller bare vagnur tog at OR-endingen definerar teater og intel. Men, det onkur år i føreskund som uppföras i Ørvise, det konkur, drottning og prestur. Et døme her, 17. Kongabøk 2016, Even all the words of the book which the king of Judah hath read. The king of Judah. Enta öll orin ja bautjene som Juda konkur hefur lýse. Hatt kannski ikke det besta dømi, men når jeg rætt lýse kongabøknar og krunikabøknar og samhalsbøknar. Og her kommer orin konkur öllan ekfyrir og prestur öysne. Når vi sier av föreskund Det færre til prest, eller han fører framfor kong, og det her, som jeg nevnte, det tre år, det konkur og drottning og prester som oppføres i arvus og avføreskun, sånn at førest, ta du sier, jeg færre framfor kong. Hvis du tog det til engst, så det her, I'm going before the king. Du pjøs jeg sier jeg færre framfor kongen. Ta spyr man hver for kong. Ja, men det bare øyn. Og i togne land, ja. Og det akkurat samme vi prestet. Vår prestene var så rævlig enn jeg avhildene i gamle her tog. Tog bedre det ikke til langer. Og der skulle det bare anka det ble vatter. At når prester kom her. Prester. Ja, jeg sa prest, og det egentlig jeg sa prestin, men til jeg var bort å si at jeg sa prestin, da husker man, hva for prest? Ja, men det bare øyne. Så hvis du akkurat prest, eller hvis du tar sier jeg sa prestin, da husker man til at man vil si omkring annan prest, omkring særlig en prest som her vidtjer. Men hvis du sier jeg sa prest, så det å ønske I saw the priest. Hvis du tar jeg sagt av enskun, I saw priest, så har jeg det samme som av føreskun, jeg sa en prest. Og det det jo ikke. Når jeg, altså, opprunnelig har jeg skrivet, altså, the king conquering. He went before the king, han for framfor kongen, du vet det. Men jeg leste og leste og leste, og jeg følte, du vet det, det slett ikke rett. At det ikke så, først ikke på andre måten. Og så myntes det til at jeg lærte til at i føreskolen da jeg gikk i skolen at det var jo tre år som oppførtes i Ørvese. Vi brukte det i avbunden hatt, men det var for steg bunte, tog at det var bare først var bare så. Først var bare så, og det var konkur, drottning og prester. Og så han får framfor drottning, Han får enda framfyrir drottning til framfyrir drottningina
Men det sier du ikke. Så det kapittel 23, vers 4. And the king commanded Hilkiah, the high priest, and the priests of the second order. Til og kongur abei Hilkiah høvuspresti, og prestunun av hinun ørun skifti. Sæst du? The king commanded kongur abei. Ikki kongurinn. Nei, talja var bútt af føriskun. Og tað du sigur kongur. Ja, hvør so tær tí ju tí kongurinn altså. Men du sigur ikki kongurinn. Tøy at hesi orðin so er sér stök. Og først er bare blivet så, først er utarbeidt så løs at ja, altså, i hver jeg søkne er bare veldig en prester, og bare en konger i rujtjennom, danska rujtjennom, jeg er jo omgang konger eller drottning, jeg er føringer, men til jeg forteller meg at danska er jo en drottning, ja, jeg var ikke, jeg har sett annonsstande, hilse oss på ferieørene, det kan behalda för sig själva. Kan bara behalda för sig själva. Men är nu tås ju om hur så Bibeln som all ska vara. Det är östen till att Bibeln ska vara gott förrest. Hon ska vara gott förrest. Men hon ska vara så östen är ett. Det som ständor prövar du att toja till attor till ängst. King James Bibeln alltså. Og kongur abbei Hilkiah høvuspresti. Hvordan ljóa þeir á enskun? And the king commanded Hilkiah, the high priest. Du har ikke sagt, and king commanded Hilkiah, high priest. Det har du ikke sagt. Du vorst þeir at kongur mestir the king. Ég sá kong her nere. Alvara. Ég sá kongin her nere. Men det sier vi ikke. Så det er først, og det skal man takke hatt for. Så man skal tøye det til rett først, så det er som først er. Grundleggende, men ok, jeg har også brøtt noen ting vi vilja. Det er fyrt at gjøre maler med å være stakt. Men nå snakker vi om dette, og dette er sånn som vi sier nå. Ja, dette er sånn som vi sier nå. Amen. Hesi orðin kongur og drottning og prestur. Ja, ég her er fjóra. Tí er lagmaður. Ég sá lagmann. Tí er tói at her tí er bara ein. Ég sá lagmann. Tí er yfir at danskun ég sá lagmannin. At det blivi sólast nær tói við hausa smá viðskiftir. Vi har så øyla små vidskifter i fargen, og så øyla statarskifting og alt det der, og så er det blivet så. Men hatt det ikke bare i fargen, hatt det også i Islandet. Jeg får fram for konung, jeg får fram for kong. Jeg sa prest sattna. Jeg sa prest. Det er kanskje vel jeg sa presten, men jeg får fram for konung. Det er, I went before the king. Det er aldri veri jeg får framfri konungin, talja var bútt, det er framfri konung. Så hatt er ui okkara målslu og målt. Ja, men det er jo okkara målslu og målt, vi der bøyar vi i, altså. Og det skal vera rett innanfyr lukka som kosomali er. Sjálvandi. Så jeg tar veri forstegi innanfyr til målslige rammenar som er ute i malen og som det vil lise jo i. Ja. Det da. Og fjære år, nei, femte år er til bispor, sjálvandi. Jeg sa bisp. Bispor kom her. The bishop came there, shall wonder. Men legg mest til at
hese tingene her hava ikke doktrinert input, altså. Det hava omkran gudslærelig en tøytning, bøynløyes. Det bæra, altså, det bæra visse til dømes ui Matteus 16, Johannes evangelien 8 og ærestan. Her kommer til fyre, the Christ. Thou art the Christ. Og her dødde jeg suttet til at her det viktig. Her det året the øyelige viktig. Til at det stender i bonden hatte. Og han han øynast i øynene, altså av ødlån, og han må aldri forvekslas til at det jo øyn som øyder antikrist. Så at det her må ikke standa bare at du erst Kristus og punktum. Nei, du erst Kristus sin. Kristus sin. Uslendingar tar sig ikke Kristus, tar sig Kristur. Så tar du sagt, du erst Kristurinn. Kristurinn. Og det sier der høysene, trygg du et løy. Tar sig Kristurinn. Kristurinn, ja, man tegir akkar som mevurinn. Men nu brukar vi þessa OS-endingina. Og så erst av yfyrt hui skal det vera, skal det færa bruka OR-endingina bara sig Kristur, tu er Kristurinn, teg held ég ikkje, teg blei for snett út. Skal sig að tu erst Kristusurinn, så er det tver, så er det fyrst ein OS-ending og så ein OR-ending. Og teg jo það sama. Okkara OR-ending, hon sværa til det latunnsko og grisko OS-endingina. Så det held ég ikkje. Tu kjörði bara til at tu erst Kristusinn. Tu det skal definerast er at det stendur her, altså, at Kristus, okkara Jesus Kristus, sonur Guds, han han øynast i øynene. Og her ongin andre løyt etter, altså. Nu han kommet, altså, hette han øynast i øynene. Men om prestur og drottning og kongur og lögmaur og biskupur og allt þetta er av sindur sólesnar. Ja. Ikke så stuft. Ikke så, altså. Ja, whatever. Det tekar vi ikke lykke å ha tøyarlige, men Kristus, han tekar vi ha tøyarlige. Og tekar du bisp og prest og kong og hver pavn var det, ha tøyarlige enn Krist. Ja, så du en utforhall av vår kyrkjelig og lorstenda klotte. En sakramentalist som heldig til at du kan eta du frelstand, det gjerst du slett ikke gane. Det gjerst slett ikke. Oj du ikke så, han som har sonen, han er løyve. Han som ikke hever god son, hever ikke løyve. Jeg glem prest og bisp og løgman, hva på han var det. Vekket høyme. Hefur hórst mig vissu lústættis nýr að ég brúti sér eitt orð sem eitir að abjáa. Hann abbei eða abjáa ég. Þið það svera til, altså, það ennskóri to command. To command. Og her hefur við þetta annað orð af fyrskum til eitra skipa. Men að skipa til akkar som að order, til akkar som að få rattle, þú veist, að skipa til det är en annan tutning attur, det är inte nå bont, alltså. Det kan vara tutningar. Och jag vet att man ville sagt i vanliga förskart här då bara att kongor bjaua i honom, alltså. Men här är det till att bjaua. Märker rösten bara att bjaua, du vet. Gå kan du göra det här. Jag bjaua där, du vet. Men du gör som du vill. Men det är slett inte det som att command er. Vi säger kongur, if the king commands you to do something, så är det a kongur abojur här att göra okkurst. Att abjaua. Och jag vill inte säga att han näkast han är bara smujada. Men det är bara ett a framanför. Och hver kommer det a ifrån? Jo, det är långt från att hon är ett aledja. Som är ett äckliga skilt år vid att abjaua. Det är inte King James Mali to charge. Och det är nästan, det är en stärskare än to command. Alltså to charge, ta är du simpelt än. Ta är det lagt av dig, alltså. Och lagt till att du ska göra det.
Men the king commanded him to do this lotlana. Kongur abei honun a gera hetta. Abei. So hefðu finnst þér pura grótt at abjóa til stærst til er svo aldóilsins ég bara bjóa men til er en aðlegging men þau er ekki svo stærst til er altså að bó onni abó onni abó ja svo svona kann man arbeida við malin og forsörin ja það kann ég kostur það spyrir ongan eftir. Og nu tar jeg rattles gamla testamentet, så har vi vukka oralistan som verur fremst i Bibelen. Han er bliven dobbelt så lenge som oralisten i Nya testamentet som vore prenta. Her verur han lenger oralisten vi allon åren som avkjent eller torfør, som finnes i orabøkene, men som har vi smuja, som har vi lant ur uslenskon og svenskon. Og ditt nu datten, akkurat som mer hefur törfa, altså. Akkurat som mer hefur verið törfur á. Mer hefur verið törfur á. Ja. Og tui aðleggi et her, illa kannski ekki svo stærst, lemmi heldur abjáa þær að tu lesur tann oralistan áren tu byrjar að lesa. Þegar vil gagna þær. Þegar vil gagna þær. Ja, her i Matteus 16:13, her er nekka som vi ikke ordentlig har sagt til fullnaren, jeg vil ikke komme ordentlig inn åt dem. Altså, whom do men say that I, the son of man, am? Det at han sier I am, til sjåvande, Guds navn, Jehova, merker I am, og I am er et og et godomligt navn. Og the son of man er så til at han menneskesonen. Som øysen et godomligt navn, men til kanskje, man kan si, minne godomligt enn I am da. I am Guds navn. The son of man er det som han altså menneskesoneren fødder av Jomfru Mario soner godsa kommer kjøte men som jeg har sagt før det rette har vært at setningen har vært så løsne er who do men say that I the son of man am who tog at man sier who am I ja. Og til det som han sier i setningen, han sier I, the son of man, am. Så det skulle være who, men tar skriva whom. Whom, tar kvar det i kvarnfall. Eller kvarn, ja, faktisk kvarnfall. Kvar i møte, det skulle være i kvarnfall. Kvar sier men at menneskene nere, men tar sier hin veien. Kvarn sier men at menneskene nere. Og jeg spekulerer ikke på hvor det så løsne. Det ikke en feiler. Det ikke en feiler. Han byrjar setningen og på en menneskenslig måte legg mæske til. Whom? Altså, man tar rundt menneskenslig måte når spørsta tar på hei verre. Whom do men call me? Eller, hva er det stendet før skoen? Kvann sier men mennesker som vera whom say men that the son of man is hvis det skulle være tøyt hvis det heist det så løsner i King James som det jo slett ikke gjør som det jo slett ikke gjør og til av rødt men ikke han byrjar vi whom. Og test lærlega som tøvnan, ok, whom do men say? Test lærlega som til etan menneskanslia, men så endar han vi a sia, I, the son of man, am. Det sørste ordet her, am, til hongu saman vi I am,
Og det er det goddomlige. Det er det goddomlige. Så han begynner på en menneskenslig måte og ender vi til rundt goddomlige. Ja. Nå håper jeg at jeg ikke sier noe på ytter og bønt. Men det som vi kommer inn nå. Til det at og Jesus setningen noen sier Jesus er begge være menneskesånen og I am. Tui er det rett at han begynner vi whom og ender vi I am. Tui at midt i middelen her sier han the son of man. Så han sier faktisk begge tingene, ja. Det kunne være who og det kunne være whom. Som er sin setningen begynner vi. Men tar bruk altså whom. Og for det naturlige øyrannon er det for kjerst. Men ikke ta det hoksar om atlansetningen, til han sier seg begge være the son of man, og øysene I am, indirekta og jesen setningen, eller lukka som inbattla. Han sier seg selv om være menneskesånen og I am, inni og jönn spurningen. Og det er pura fremmed for jokken, okkur naturlig menneskjum. Men her skulle vi slett ikke færa pilka vi at det er. Hette er Gud som talar. Hette er sonur Guds, godkomne kjøte som talar her. Og indirekta, illa lukka som innbattla, ja, illa inn i middelen årene oppenberar hver han er. Han spyr hver menn sia at menneskjusonen er, men inn i uisburningen sier han til at han er menneskjusonen. Ja. Det er simpelt enn så fantastisk. Det er fantastisk. Og at han så byrjar setningen i øynun falli og endar han i øynun øren falli. Og du kanst ikke si at det er for kjerst. Så han sier seg indirekt av vera tvei ting her point. Ja. Og han sier seg vera menneskesånen og I am, som er som betyr Jehova. Og ja, man kan säga att hvis man har brukt who, så har det inte samma vi I am. Who am I, du vet det? Who am I? Men det att säga whom, det är det som spurningen här. Kvön säger män, människor som vera. Whom do men say the son of man to be? The worst. Det är den naturliga infallsvinkeln till att här. Och det är whom. Och det är sådär som han börjar. Men så drejar han sättningen. Han drejar honom. Han byrjar på tannmatan, men så drejar han honom. Og inn i uisburningen sier han seg vera bæg i menneskesonen og I am. Då er det faktisk en fantastisk setningur. Og jeg er glad for at jeg har tuttan. Akkurat som jeg har. Hvordan har vi tuttan? Akkurat som har stendur i King James Bibelen. Kvørstje, morgla minne. Og trykje foil. Det er så pura natt. Det er ett sted i første blæser i Nye Testamentet som jeg har ofta nye hukse om. Det er 18. vers i første kapitlet. Now the birth of Jesus Christ was on this wise, colon. When, as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost. Jeg leser her i første King James. Nu, føring Jesu Krist var å hese av oss, kolon. Ta ui som, mor hansra Maria var trolova Josefe, avrønt jeg kom saman, var hun funnen vid baden av Halleandan. Ja. Ta året som jeg har hoksa denne gom, til er at jeg året as. When as.
when as his mother Mary. As tafar oil and nekva tutningar, men man sigir o enskun, as he was going, as they came in, og her vil man, her kom man godt sige for enskun, sum tor fauru, etla sum tor komu inn. Og til året fer tatt han tutningin, at om som og loj, altså medan det hendte, ja, medan det var så hendte hetta. Ja. Tog har vi tuttat det her som du hørte med lesa, ta oi som, ta oi, ta oi, eller kunne du ikke ta som, ta som, ikke ta oi, men at det som skal være her, tog det merker egentlig oi medan, men det stender altså som. Men jeg får ikke skrive oi medan, du tar det stender slett ikke i teksten. Det stender as, when as, og vi ser det samme førskunn, som tar fauro, så hendte hette hette, as they were going, så hendte hette hette. Tog har vi sagt, ta i summe over hans Maria var trolov av Josef, avrende jeg kom sammen, hver hun funnet vi baden av hele andan. Altså, som de var forlova i. Ja, hun var som, altså i meian, om som loj, som hun var forlova vid Josef, avrende jeg kom sammen. Alltså ser man, ja, avrende att du sover samman, eller bo samman, eller näka som helst. Avrende att du ver samman, avrende att du kom samman. Ver hon vid baden av hela andan. Ja. Så jag vill bara säga att ett är detta, ta i som, och det som här färd han samma tutningen som, om som och loj, eller i mejan. Mejan hetta ver, så hände hetta. Tells you me and they were bare true love I at they were each gift. Ja. Så hendte det at hun var funnen vid baden av hele andan. Så jeg vil bare vise at det er rett. Og at hun vil kjøtt verden vid det at ja, det som stender i førske King James, det er bare akkurat det samme som stender i ensko. Og det skilist, jo, det skilist, og det skilist rett, men ofta skal det lykka som lykka vendast og hugsast som drum, men det skal det også nye ut i ensko. Det skal det også nye ut i ensko. Du skal hugsa det vel om for jeg fengat det her, hva det her året as, hva det ligger ut i årene. When as his mother. Ja, så hatt av det. Så du sagt det at i prinsippen er bibeltøying såløys at altså i prinsippen sier nu sier i prinsippen er bibeltøying såløys at det er kvørst et øynasta eitt år og til er sjálv åren som stande her som man gjev gættur til er ikkje bæra lukka som setningane og tankane og så omåra man til ikkje utan til er neiut, ikkje utan til at det som stender her blir totalt miskilt og du er nøyder til at si at det er en lydde sindur ørvis i hot, men du røyner alt høy a letja det så nært høy som du tøyer etter som forsvarligt og som gjørligt vil si. Og jeg vet ikke hvordan det blir til, men King James skriver av en sånn normalt at jeg vet ikke. Det ser ut som at hun skriver en sånn normal som at som du kan spela tog i året rett og til bare til. Her hun ikke snakk om. Men hun snakker ikke som vi snakker, men til gjør hun heldur ikke enskom. Til jeg snakker til seg selv sånn her. Lengt fra tog i høysene. Nok så rettelig lengt fra tog i høysene. Ja. Og så at nei, du sagt her, when as his mother Mary was espoused. Jeg sier, jeg forklarer at det betyr det samme som man kunne sagt om som og løy som til og til, eller og med han til og til, vær så vær til og til. Men det er ferdig ikke å skrive. Ja, men det aller fleste som jeg snakker vi, hvis jeg snakker vi folk om det, hvis jeg tøymer snakker vi folk om det, så er det sagt, ja, men hvor skriver du, så er det ikke bare til.
Tog jag att jag har respekt för Guds ord. Ja, förstår du det? Det här borde du förstå. Jag har alltså respekt för Guds ord. Tog man åren som stannade här. Och jag bröjde inte dig. Nej. I som jag säger, inte åttan till nejot. Så att visst man tar akkurat dessa som åren och tar samma ligger ut i här är inte mist. Ja men tar du alla åren som är som regel inte mist. Det är bara akkurat samma. Nöjaktig akkurat samma. Ja. Och till 28 är 28 att tar du läser det av tunnum och aldrig att så också du. Ja, det kan skiljas som något annat. Ja, men så prövar du vid en ägg vilja få in där i hånd och ägg vilja lojta bara. Du kan bara ta och dreja ögonen år. Som regel är det bara 8 år som gör det problematiskt. Och det är 8 år som lojer tankarna för kärstan vid. Och så först du har vitt att du slärst upp i årabörsen och du särst ankor andra år som är betyder egentligen akkurat det samma. Och så särst du till att vi brukar hatta år i stegen för det. Men det är alltså åren betyder akkurat det samma. Så kom du valt att bruka ett annat år och så blev han trobladen väck. Det har vi varit öjlig ofta utfyrde, jag säger öjlig ofta till. Men till dömes ojsen här, Matteus 8:18, when as his mother, Mary, was espoused to Joseph. Här kan du inte bryta as till mejan. Det kan du inte. Det kan du bara inte. Alltså särskilt att ta oj som. Du tar sig av ett omgång. Vi ser vanligtvis bara ta oj. Men ta du säger ta oj som. Kvart är det som är här? Kvart är det som är här? Men det är akkurat det samma som är ute i ensko. When as? Kvart är det? As? Kvart? As they were espoused. Okej, så skiljer man det, ja? Ja. Det vill säga att jag behöver inte att skriva ta oj med en. Eller ta oj om som och loj. Det har ju varit att bröjt texten av nejoa. Og det gjør man ikke noe. Det kunne man kanskje gjøre slik som man tøtte omkring grøn ur røyter som skulle bestes til dømmene eller et eller annet. Du vet, da er det bare sånn der, ja, men altså, det er bare opplysningene, det er bare noe lundt, men tar du høyla av skrift, så er det av en høyt ørenstøye. Det vil jeg lykke høyt å si. Det vil jeg lykke høyt å si. Og hvis du tror ikke særst til på samme måte, ja, så er det her, hevet her ganske nækka vi til å gjøre at, ja, men, jeg skal si det. Så er det her ganske en god grunn til at du ikke burde tog Bibelen, hvis du ikke særst til at ta meg fast vi har skrift, og ta hevet man altså 100% viring, annars kan man bare pakke sammen, ja. Ja. Jag är inte tårad, jag ska alltid ha spott och bäktal och hätor från ötlån föringen tillsammans och från att ta emot 20 000 föringen som byggde i Danmark och om man att ha hylla till att jag kör pett joj. Jag ska bara vita till att jag må in egna hjärsta. Jag har sörjt den som gör rätt. Jag har fyllt min samvetsko 100% och jag kan hitta upp efter till god och hitta han i egna och jag skammas inte. Jag skammas alltså inte. Så det är något som jag tar jag för att utvita. Ta jag är här på ett. Så tar jag att få 2000 stycken pränta i och dela det ut om att följa land. Och till akkurat kvar här. Det är akkurat kvar start. Hatt är tillfälligt då. Jag finns 2000 stycken pränta i. Och får jag 2000 pränta i nästa år. Och jag tar väl affär ut utav mig. Jag tar väl affär ut utav mig. Ja. Jag har röjna samvetsko. Det har vi alltså, ja. Det var sekundärt, ja. Det var ja, Matteus 8:25.
Her manglar et øyla viktigt år, og et øyalmyndla viktigt år, som Alexander Anarne har tidsi borstur til. Det kan sige at det tar som har tidsi borstur, så er det ikke lagt et rett av de sånne tryggvande i Antiochia. Hvis det er sånne tryggvande i Antiochia hadde funnet på å ha lagt nekka rett gods år, så for det første så hadde det slags ikke vært tryggvande. Men nere i Alexandria var det slags tryggvande. Det var slags frestis. Det var ikke sånn godsbøtt. Du tar pilka og ting borstur. Alla stannig her som tar ikke domde nekka, så tog det bara vekk. Ja. Det er hva det gjør du. Og sannur tryggvande, han legger ikke vesentlig år at rett godsåret til han hever godsåret å gjøre til. Det er bare ut han mån som forklarende år må brukes inn i middelen til vesentlige årene som hjelper setningene. Men hvis du vet hva det mener vi, vesentlige år legger man ikke rett. Det gjør man ikke. Nei. Det gjør Matteus 8:25. Matteus 8:25. Vi leser det i Enske King James. And knew her not till she had brought forth her firstborn son, and he called his name Jesus. Ja. Det året som manglar i Alexandri Anskun Vesepapur på Bibelion, det året firstborn. Ja. Og hvor jeg har tidsi det vekk, tog det understrykker at Maria var jomfru. At han tar en åtte Jesus, tar en åndkjøbaten åtte æren han. Ja. Det understrykker, det enda minner av det, det underbygger det at hun var jomfru, det passer i. Hun var virkelig jomfru. Ikke modj, men jomfru. Og en jomfru, ja, det er hva hun var. Her firstborn son, det stender her, firstborn. Nu skulle vi läsa det här på förr, skulle vi läsa Dahl först, Matteus 8:25. Och han kom han inte när förrän hon har gjort sonsyn. Och han kallade namn hans är Jesus. Första födda manglar. Första födda sonsyn ständer inte bara sonsyn. Och så nu läser vi det Viktor. Men han hällt sig inte till henne förrän hon har gjort sonsyn. Och han kallade namn hans är Jesus. Hick. Tar tøya for kjersta grunntekster som bæger knorlaner Viktor og Dahl. Tar av sikkert veri fyni menn, men tar av tøyt for kjertan tekst. Tar av sikkert tøyt ekvelja vel, ekvelja ratt, men hva nytta da tar du ikke fært av fjertri til natta teksten? Det er nytta hans. Så kan du få det sitta så vel og så poetisk og så flott og vel flott førest som Dahl har gjort, men det nytta ikke en lort hvis du tøy for kjersta teksten. Det kan du bare fortelle deg om. Ja. Då kunde bara ropa så här ner i gröven här som där är nu. Ta och inte bara. Då kunde bara ropa så här. Knoppa så här. Kunde inte så ni äger. Jag tar av inte tutt rött och bojplen att det här tar inte. Och ta för jag präckvar nu till jag för att läsa Luther. Luther 8:25. Und erkannte sie nicht, bis sie ihren ersten Sohn gebar. Und hieß seinen Namen Jesus. Ersten son gebar, fyrsta son bär. Ja. Fyrsta son, sin fyrsta son, inte bara son sin, men fyrsta son till rätt. Och den gamla danska, och han kände henne icke intill hon hade fött sin son, den första fötte. Och han kallade hans namn Jesus. Kom så og snakk om at dette for gammalt og dette gotiske bøkstaver. Jeg skal si at det er vel heldre hevna edle gamle bøybel som er rødt og som er skriva i gotiske bøkstaven enn akka Alexandrist lort. Det vil ikke suttja. Vi vil ikke suttja enn av nøydanska bøybel. Satan øyde der, han kan bare behalda der for munna skilt. Ja. Til det. Nøy. Skulle det ha ordentlig bøybel av føreskunn. Da skulle vi det hava. Fælt ut. Engst må sigas det være fantastisk mål, og jeg trygg som jeg ikke skammest for jeg sier, jeg trygg vi tog jeg god til å valgt av først sutt år fra
ta med klassisk og fodnomal noen iver av et nutøyerligt klassisk mål. Ta i tever i sin hakst og hatton, det vil si engst i 1611. Og engst verensmål i det, og jeg får ikke for å si at engst kommer å være verensmål fra nu og inntil Jesus Kristus kommer atters. Det han kommer kjøtt atters, ja. Og Guds år til ikke spjatt og pappers spreken rundt omkring til og synder her og synder der. God og samla det. Han var vårt der nere i Byzantium og Erasmus og Stefanus har samla det og funnpåsat og givet ut av griskon. Og så det blivit tort, så ratt og feilafrytt som iverhøver gjørlet og rattlise av fyraltrus mannen fyrstan ferer. Det er perfekt. Det er bara perfekt alltså. Fullständigt perfekt. Ja. Det som jag ska snacka om här sen inslägen och det är att åren här alltså här det är helt fantastiskt. Till dömes år vera. Vera. Testentur fann två skrifter i Matteus här som där stod i bauntan för ska på bibeln och tre att dagen skall han rysa upp åter, va? Skall han rysa upp åter. Men i King James stentur och två med för den här bont. Jag hade det var Matteus jag lämnar det kicket då. Matteus Matteus ja. Ja. Matteus 16:32. And they shall kill him and the third day he shall be raised again. Og tredje dagen skal han vera rostur aftur. Tu. Han skal vera rostur aftur. Det var fantastiskt. Du hadde sagt til at det var noen som gjorde det. Jesus røys ikke bare opp, men det var noen som gjorde det. Halleluja. Og jeg er så øyelig glad for det at jeg følte, at jeg kjente om en andre, at jeg skulle tøye bare år for år. Tøye at jeg har slett ikke fengt det her, hvis jeg ikke tøtt år for år. Og jeg har til dømes øyne norske King James, som kaller seg King James Bibelen AV 611. Bibelen og dron. Utgiven 2003, kallar sig King James. Men här stendur, och tredje dagen skall han reise upp igen. Skall han reise upp igen. Och så hukte ut av gamla danskor från 1632. Hon hävde den nästan, till här stendur. Och på den tredje dag skall han reises upp igen. Reises upp igen, ja. Reises, ja. Men... Hæsen tællehotteren er sige at han skal røysast upp atur til det luktar, det smakkar av lagnutrykv. Og i stedet for vera røstur atur, ta spyr meg hva gjør det da? Hva røst han atur? Til den spurningen du sitter vi. Og her hever du tru øynhøytene. Jesus var degur. Og han var deir, han var griven, og han færen til helger, færen til helvedes, utrykja deir. Han undergav seg deian, han fær holdt nir til helvedes, utrykja deir. Og som vi suttja i åpenberingen i 8, tar han i risen at og tar hever han liklar deians og helger. Liklar deians og helvedes. Så han måtte være underlagt ur tar måttenar fyrir att kunna bråta dörr. Tog får han ont i tätu. Tog måtte han dodja. Tog måtte han färra ner till helvetes. Tog tar var det här plåset vid åtta färre ui. Han måtte färra ner här och bråta det och fullständigt geda till ontjes. Halleluja. Och det är han görst. Tack och lov. Halleluja. Halleluja. Till åkara frälsa tog. Till åkara frälsa. Han betalte för åkara synder och krossen honom. Men så underjackar han får han döje verkligen 100%. Och han var underlagt han checkar under dejan, va? Men så rysan tar sig han bröt dejans lunch till vi att rysa upp från dem dejo.
Då är det så störst. Det är lika störst. Alltså det är en pastor av evangelien att Jesus dör. Att han dör och att han är stönt där, tror jag det är. Det är en pastor av evangelien. Det är absolut inte något man ska hoppa på om och säga att man ska snacka om. Det är så negativt. Det är inte löst. Det är så nyrtryckande och kärligt. I övrigt. Han döjer för mig och mot rumstäga så att det inte ska pjövas att dödja. Det är inte väldigt dött. Det är väldigt dött. Det är en stor pastor av frälsobåskapen. En stor pastor. Ja. Det är en triunger av det som vi har lyckats som hinner på i pastorna till. Att han döjer samsvarande för sin drockare samsvarande skrifterna. Att han var griven och att han röjs upp att samsvarande skrifterna. 4 Korinth 15, 8-4 till. Halleluja. Ja. Nej, and the third day he shall be raised. Shall be raised, ja. Ja. Och jag huxar en äck om att vi tog måltsliga förstanden som i efterhånden have gått och lagt öj med att ge mig det, jag vet inte. Det är ofärdligt att jag ska ha näka som helst måltsligt förstand. Då jag tror ju inte att min löv stämmer mig så illa att det kommer släck snacka. Jag tar sig släck. Jag är bara takt. Jag tar släck öppna munnen. Och så säger Gud vid mig att jag ska ta hans år. Det har aldrig varit öjligast nedåt. Jag har inte en gång träning vid tungan. Jag har inte en gång träning vid tungan. Hon är så löjde brukt som jag någon öron ska säga där. Ja. Och ändå att han där i det är ju en äggvilja framalter med över. Jag tummer sig inte snacka med folk. Och att han inte är näka av kylig. Det är simpelt en tojarspittla. Jag sitter bara och blabbra. Det är tojmisläck. Jag annar ger. Halleluja. Halleluja, ja. Halleluja. Nå, men du, skall vara röster, ja. Skall vara röster. Ikke skal reises igen. Ta det akkurat som skal reises igen. Skal reises efter. Ta hoksa man. Ta heldig man da vera bara. Ja, det var bara det som åtte jeg henta. Du vet det. Det var bara. Ja, sånn skulde det nu lese. Og så vidare. Men ta det stendet skal vera røstur. Så är det äggvilja framtrackande att här kommer en agentur att utföra det. Och då sitter och huxar till hur man tar värra. Hur man tar värra. Jo. Det var hela anden. Halleluja. Halleluja. Låt oss läsa Matteus 16, 22 i Jesu namn. Och i förrska King James. Som är för att hitta efter nattran och för att jag inte överkommer här över det. Okej. Och tar skulle dräpa han och en trea dagen skall han vera röster attor och tar vår avbära cirkner. Ja, avbära cirkner. Nu ska jag lycka läsa till Jakob Dahls av Bibel. Det samma ständer som Victor, jag har huggit här. Och det är akkurat det samma. Det här var tojt som korruptera av grundtexter, tyvärr. Tyvärr. Jag färger en gång attor till grundtexter. Jag färger attor till det fullt ändaljö polera av ensko biblina King James av 611. Hon är det fullkomna godsår. Och en klassisk mål som vi förstand i det att tog. Och pyrsar för attor grekst. Jag är Matteus 16, 23. Och det skulle dräpa han. Men han trea dig ska han rysa upp attor. Och tar våra helt sorgarbundner. Ska han rysa upp att inni heldur slett til dubtina at ta koma ein persónur at gera ta. Men ta men skellan rusa upp at te er berre lukka som ja ta var berre ta som åtti henta. Og eg heldur ta førast mal og føringar som heldt ta vir så fotlur lagn og trykk og det enn og tar tossa og ta som du trust du ni hjarta ta kemur ut ta høyrest du normal borde. Ja, på høyreste til normalbordet, tog er det så viktig at alle årene være tøtt ratt. Skal være røster. Og selv han den her norske King James, og med oss med tøtt King James, men han har åpenbart lise setningene
Och så hör han hur ska jag veta att det här är norskon och så hör han bara sakta så som han är sakta. Så han skriver att så som han är sakta och det är han ska rusa upp åter. Och det är som vi då har så näck att han ska rusa upp åter, men the King James här som öll lord standard tot här ständer shall be raised. Halleluja. Halleluja. Och ta kemer oss till följer nu. Att han skall vara röster. Skall vara röster. Halleluja. Amen. Ja, jeg var ikke vidt her, men jeg elsker Jesu blau. Til min frelse, til betalningen for min frelse, for min sval. Til Jesu egna døyre bare blau. Halleluja. Og til og Guds bøk, Guds varvøyte bøk, King James av 611, her vil Jesu blau litt opp og varvøyte. På en helt særstekan måte, det må man säga. Det har du med citerer her Kolosserbrev 8:14. Og hadde ikke bare King James, det har du med citerer Luther og det gamle danske øsene. Her som Jesu blau stender ui her på. Vi gjør noen blau hans her, ja. Nå, og i Matteus 24, da jeg begynte å lese King James, da omdreier jeg det i dette verset her på. Matteus 24. Hetta er nakka sum Judas segur, men har kvat han segur frá vers 3. Then Judas, which had betrayed him when he saw that he was condemned, repented himself and brought again the 30 pieces of silver to the chief priests and elders, saying, I have sinned in that I have betrayed the innocent blood. Yeah. Før skulle jeg si bare, jeg har syndet ut til at jeg har svitet sækløst blå. Men her stender the innocent blood. Altså, og i bunnen hatt the innocent blood, hvor tog det finnes bare 8 sækløst blå og alle hjørene, og til Jesu blå. Tog er det the innocent blood. Ja, skjølt av Judas munne for Guds sånar, du är bara blå, ärro och viring to och i Guds bok, halleluja. Halleluja, hitt säkert läsa blå. Vi får läsa det här i förra King James. Matteus 23-4. Judas som hej svitja han, tog han sa att han var fördömd ur i rejse och kom attur vid hinnom tröja till stitchenon av silvure till hövudsprästarna och hinna äldstå. Siande, jag har synda och i att jag har svitja hitt sækleisa blå. Etla hitt sækleisa blå. Ja, hitt sækleisa blå. Og tar sött og kvæter okkun om te, sutt tu om te. Og i at jeg hefur svitje hitt sækleisa blå. Hitt sækleisa blå. Halleluja. Du, ta finnst bara 8 sækleist blå. Du, bara ein mever som hefur haft sækleist blå. Og til han som kjepte med og te. Vi sunnum dyra bara sækleisa blå. Halleluja. Att det var fantastiskt. Tog särskilt att det här så viktigt det är att man hever allt rätt. Allt. Här som the ständer framför det. Här har vi haft det. Och i bonden har det. Det här är det bonde i King James. Man kanske inte gjorde det av en förrska King James. Och inte gjorde det på andra maten till. Det har inte varit en förrsk King James. Nej, då är det väl min egna utgåva så som jag alltid ska vara. Och här kommer något annat. Att ta nu är Jerry under förska King James. Så kan du bara göra den akkurat lika som den enska King James. Och om du näkar så har du näkar att säga. Så visar det bara till King James tog gärna. Ja. Ta bestämma om att det skulle vara sådär. Sådär är det. Jag har tog till sig bautjena. God bæði með tójana. Take it or leave it. Du gjør akkur som du vilt. Her hefði það norsku King James sem er tótt eftir King James. Du gamlu. Og her stendur í vers 4. Matteus 24. Jeg har syndet ved å forråde det uskyldige blod. Det uskyldige blod, ja. Det stendur í bunnen hatt. Du til bæra 8 blå
til Jesu blau som særklest av gjørende. Som er når kan du være særklest av gjørende. Og her sier du, her det æra, her det litt opp. Kjølt fra munnen av en mann som har svitja han. Ja. Nu leser jeg Viktors atøying. Jeg har sintet at jeg svøk særklest blau. Hatt ikke rett. Særklest blau? Nei. Hatta er ikke Jesu blau at det er to. Og hatt slett ikke rett, så hatt slett det samme som den King James. Vi røver ikke. Nu er det Jakob Dahl. Jeg har sintet vidt at jeg svøk særklest blau. Akkurat det samme. Nei. Jeg har syndet ui at jeg har svidje hitt sækleis av blaue. Ja. Så er det kommet vi ui føresko King James. Halleluja. Halleluja. Ja, jeg er ikke Jesu blau. Jeg er ikke Jesu blau. Så kunne folk heva hvert annet jeg vilja. Gau atmosfære og lovsanger og alt trallerallerei. Gjev meg Jesu blau og det skal være nok for meg ui allar evir. Amen. Nei, typisk erta, det som jeg vil säga, typisk erta vi falskje som, altså jeg nevner jo ikke navn, jeg sier bare akkurat som er, jeg vil säga det her to. Folk som leser lyd i sin bøybel, og folk som bærer livet på allukka som kostar følelse, og fyrir møtet, du veist, bæra, du veist, hendene opp og bæra prøysa, du veist, ja? Og nå blei så filter kvalt, men så heldig det bæra, inntil torsdagen, så det skralt her om atur, ganske livsint resten av viken, ja? Det, du veist, det bæra luft, det bæra gass ut av henne, ja? Her er ongen oljetanje ut av henne, verilig, han, så snett, at det er fulle av olje, olju som det sikker uppur Guds år samma vid Guds anda till. Nej. Det är bara flickvara bensin som exploderar det var ena löt och gruligt. Gruligt. Wow, jubank, du vet det. En rakettsynning, du vet. Och så är det färdigt. Det är inte rätta till. Det är inte rätta, nej. Men det som jag skulle säga till dig att ett hos och förfäring av liv jag snar själv och allt för länge tog jag för när. Men nu har du kommit bort från oss när. Jag sa att det hade inte rätt. Man ska få sig fäter och ta rött och biblarna och sikva ur henne kraft till. Och här var en gåa sådana bibliska uppenbering om vad frälsan drejer sig om. Kvarin hon är enkla oj, hon är släck enkla oj tärs. Hon är enkla oj Jesus. Hon är enkla oj en fullgjörd verske som tro av Guds nöje släpper att hadla till en oj. Att hadla till en oj och stanta oj vidtryckf. Vidtryckf och att här verske släpper tro att stanta tro. Ja, halleluja. Och till bära nöje. Och tar du här finns en stärsk uppenbering om det här så är du stärskor. Så blir du stärskor och det ska vara en biblisk uppenbering. Inte bara något som du hälter filosofiska tankar eller en gaur talare som du har hörst. Eller en gaur sankor, gaur lovsankor som du funnit på YouTube. Eller en gaur sankor som Hillsong Lockshort. Det är inte värst du. Forget allt det här. Det är inte värst emot till något kraftig värst i Guds bok. Fader fäter något kraftig om versen och i Guds bok till. Och då vill du inte mer explodera. Det gjorde jeg i 2006 eller 2006, jeg studerer Jesu blau og gjennom alle biblene, særlig i Hebreerbrevnen. Her som det stendte rævlen jeg om blau, tøtningen av blauen, og jeg fører i gjennom, og jeg mestet opp 21, eller var det 28 akauar som Jesu blau hever vunnet hennom tryggvande. Det burde jeg fære gjort et innsla om ångtene. Det hadde jeg fære ångtene agere i Jesu navn, halleluja. Då han kommer att kalla mig till det. Halleluja. Nej, ta gör det till och studera det till och för verkligen stand och ut i halleluja. Så blev jag stärskor. Ja. Och varst du kvärt. Som regel tar man ser folk, de är så spänt, de tårar inte, och de är så försiktig, iver försiktig,
kvat hei sia og kvat hei tvost åh det mus det mus du vost og alt og trakka det skoft einar løtt og så hava der inga samvisku tvol trutja der ta sleppa simpelt enn sjá við atur du vost og tek kanska koma til toin og sjá um skilta og sjá tu sjá vost kvat gleyma ta at ikki passa du vost altså typist der folk sum ikki hava nokkun bering av Jesu blóð og tey bliva so tey fara so nær í detaljer og tey bliva so Iver løytelusar sjálfun og genga vinnar falskar i eimugt at tei er simpelthen gjeld, altså tei er slett til langur, altså tei er bara simpelthen blivin vekk til det som jeg ser ikkje sålasna tei du finnst at oppenbering av Jesu blau til, og tar til frujur ikkje frujur til at oppføra det som var ikke kvært, ikkje endelig at det men du blir sterskur og du blir frujur, du tårer a standa Du tar att stanta fyrt i ratta och tälla där ratta och säga till här och simpelt en stanta vitta, simpelt en. Kosta vad det kostar mat, du ständer bara. Du ständer bara. Du ständer i Jesu blau, halleluja, halleluja. Du tävar till här, tävar till här. Och tävar till här som är skuld, halleluja. Amen. Ja. Jeg prækvar fyrir det kunne at dalsa tøying av Matthäus 28 og 19 til 20 missionsbøyne at det er falskt tøyt det er å flotta yver til å forsværa sunna falsklæro at det som du har lært at mennesker vera gjørt til Jesu lær som er oi og vi i badnet opp noen Det har varit året att det har flottat i mötet och det är totalt falskt och totalt sataniskt. Det är fullständig satanisk falsklära i sida akkurat som det är. Att det är slett inte sannolikt. Iver höver allt döjligt inte. Det säger bara akkurat som det är. Det tar jag standa vid. Det tar jag standa vid till. Ja. Men nu har vi slått upp och Luthers av Bibeln från 1545 och jag läser här på en tid. Jag huxar om det. Hur som inte stannar här? Ja? Hur som inte Luther, kyrkjefägaren, till Lutherska kyrkjen, ja? Hur som inte han har tagit? Och han hever akkurat här som åren som är King James uppa punkt och prick. Till han har tagit samma text och han har visst först ett öjnaste ett år som stannar här. Ja. Jag får läsa av Tushkun nu. Hör nu. Matthäus 28-20 Und Jesus trat zu ihnen, redete mit ihnen und sprach, Mir ist gegeben alle Gewalt im Himmel und auf Erden. Darum geht hin und lehret alle Völker, lehret alle Völker, lehret alle Völker und taufet sie im Namen, ja, lehret alle Völker, Og døype deg. Sørst du? Ikke gjør at folk har stått lærersmønner mønner vi til at de døype deg. Det stendes litt kjær. Han har stendes litt kjær. Så Luther, tykker at kyrkjefeier Luther, hvis det er lutheranere, han stendes ikke om vittig kunne tykker at falsk lærer. Han er mer viring for Guds år i hva tid til hva tid. Luthersk og folk har kyrkje prestapakk. Høyre her. Darum, tog Geet hin, færi ut, und lehret alle folke, og lehret alle folk, und taufet sie, og døype deg. Og døype deg. Lehret deg, og døype deg, ja? Til akkurat som det stender King James. Go ye therefore and teach all nations. Darum geet hin, und lehret alle folke, und taufet sie im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Und lehret sie halten alles, was ich euch befohlen habe. Und siehe, ich bin bei euch alle Tage bis an der Weltende. Hat ihr akkurat zum King James. Akkurat zum King James, ja. Und hat ihr da Rata. Und hat ihr euch den Testament für King James. So, Herr Schuchadit. Herr Schuchadit. Tar av att tidja sig åren ur tömmarluft Jakob Dahl och kompanoi. Vårdskor Jolton närbojnt.
Men hatt det såsne ert at man kjøver viring for i ödlom åren hon tjaka ut det, så ändar man här till. Så ändar man här. Och hatt det fått totalt falskt och hatt det inte vi går sådana gär. Så har vi sagt det. Lutherska kyrkjan hon så falsliga fralär till satanisk och falslär att vidvira eller att hon förut och hon döper böden och det blev Guds böden och vi till att det bara blev döpt och så stannar prästen här och så säger att det ska bara halda sig till döps nej när resten av livet och det är omkant och frälst eller något som helst, det är ju frälst nej. Onkur er, og jo, onkur er som er, men flertallet er det ikke. Flertallet er det ikke. De som er frelst, som ganger, de er blivet til at de er ferdig noen møte, eller til å si det akkurat som det er. Eller at de har haft en frelst, en rett lærende prest, eller at de har hørt så mye nek, av gledebåskapen, en rett på at de har kunnet tige under hjertestøv. Under hjertestøv. Ja. Og i Matteus 28, her stender og det er altså kyrkjebibel til og kyrkjebibelene. Ja. Tar det å tvinga det ivet til torra, ivet til å forsvære torra falsklærer. Det er hva det er å gjørst. Matteus 28, nøytjan. Fære tog og lær, nå leser jo Jakob Dalsabibel, det er ikke King James. Matteus 28, fære tog og gjør i all falkasløyene til lærersvannar munnar vite at de døypa deg så sier ikke mors ja at det falskt at det falskt fære tog gjør i all falkasløyene til lærersvannar munnar vite at de døypa deg nøy. Alltså hatt att ge ut det här intrycket att vi skulle bara fara ut och ge det till lärs på när vi inte har döpat dig. Det passar inte. Okej, jag säger i vers 20 och vi inte har lärat dig. Men alltså kyrkan, alltså lutherska kyrkan, inte kyrkan men lutherska kyrkan, hon säger att det är. Hon lär att det är. Och så sitter ofrälst folk här. Allt det som är frälst. Och bara det enaste till att det är att jag men vet du dökt? Vet du dökt? Men det är inte frälst. Det är inte frälst, det är inte omvänt. Det känner inte Jesus personligen som sin personliga frälsare. Och ja. Så har det vämmeligt. Har det vämmeligt är det han. Låt oss nu höra det i Enskild King James. Enskild King James. Matteus 8:29. And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Det är akkurat lika i Jakob Dalsabibel. Så säger han vers 19. Go ye therefore and teach all nations. Sars du? Teach all nations. Här säger Jakob Dahl, ger ut folkhetslöjning till lärarsvånar munnar. Vi tar att döpa dig. Att det är falskt. Att det är inte rätt. Det är ständigt detsamma. Go ye therefore and teach all nations. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Sart du? Go ye therefore and teach all nations. Det är det som man säger. Och King James, det är inte bara en annan version till. Det är rätta till. Ja, fullkomligen. Och efter en tag tutt av månen som faktiskt kanske har flört heller, tror ju på badna eller nyföring och avslättning. Så tar det ut i som och falsklärning ska jag säga där. Men tar det ut och tar det så mycket av respekt för grundtexten och tar rätta tuttningen och tar med grundtexten som du har tutt och äter tuttet där rätt. Och det här tittar som ständer här. Nu läser jag det förska King James.
Og Jesus kom og talade til tørra sigande, allur måttur er givin mer og himni og gjør. Færre tid i tessvegna, og lærri allar tjauur. Lærri allar tjauur. Ja. Døypande tei, og i navnet fægersins, og sonarins, og høyla i andans. Lærande tei, at djeva öllun lutun ans, kvöjar som helst, og i hefur bóið tykkun. Og så er vi tykkun altui, enta et enta veraldarinnar. Amen. Hattu pura kvors ut, du. Hattu fullstendig kvors ut. Hattu pura kvors ut. Så her ser man til at lutherska Lutta, jag visste en gång, ja, okej, då kallar sig Lutta annar, jag har inte hukt Lutta så bibeln, men tar det av att tvinga det här i och till att försvära sina falsklärare, och det är alltid väldigt rävligt, det är så jäkla som görs. Det var det. Jag ser bara i åren här, vi tar ett, som stannar i Jöktals av bibeln. Det är lagt ett rätt. Det stannar inte i King James. Här stannar inte in that ye. Här stannar bara baptizing them. Här stannar inte in this in that ye, som har varit tillsvärande malbruk i King James mal. No? Men det stannar inte i King James bibeln. Så tar jag lagt det här trätt. Men till och med att jag brukar inte den progressiva hotten som King James har vår baptizing. Som är ju simpelt en tytta till döjpande teg. Simpelt en, vi tar så att läsa sådana med att göra samma. Du skiljer väl vad det är. Och till det här som ständer och i Latetan hotteren som ölen är brukt ut i gamla danska ösne. Tycker allt som danskar har tossat så snart helt och närkant och i. Men i Kolossebraun, det var som du hörde det, Janne, när jag läser Kolossebraun. Ja. Tackande god och fadern, ja. Tackande. Men okej, okay, hade kanske inte gott döme, men nekvast den i evangelien, här ständer det gamla danska att och där kom en man, eller där kom en till ham sigande, ja. Det är vi lyser. Och andra slug dömer. Det var så att tar brukt och nekvamöjer han den här progressiva hotten. Och han finns ösning i han är uppenbart i den griska texten tog att jag har hört eller jag har sett en norska bibel som är gjord efter omkring griska texter alldeles inte till rätta griska texten men här som åren är 8 och 8 tydd och i sin rätta form och allt det. Och ta läs då handan hotten. Det ser ut på andra mattan. Här kommer en till hans sära siante. Siante. Färg ut. Matlan hem. Och lär i alla fall. Alla tjauer. Döjpande teg. Det ständer på andra mattan. Och så tar vi säga att. Så tar du till rätt åren. Och du bryr dig inte att utvattna det. Eller tödja det till. Lycka som så som du har funnit på sakta självor. Till så måste du gita. Och ta av det görs här. Och ta passa det till sina lärare. Vi tar ett. Och så brukar jag detta år här. Ge att folk har sina till lärarsvånare mojnar. Vi tar ett. Okej. Okay. Visst vi tar var döpt. Visst vi tar var döpt folk. Pinka på ett och höjla lörste. Döpa bara allt. Ja, så är det blivit lärsvånare, va? Nej. Testenter i 4 Korint. Paulus säger. Ja.
fyrra kurin. Ja. Man lukkar slå upp här på jag vill finna det. Fyra korint 8 Sejan. Ja. Du Kristus sendte mig inte att döpa, men att prätika glädjebåskapen. Inte vi vuxte mig av åren, att inte krossor Krist skulle vara gjördur av ankare virkne. Sagt du? Sjalt Paulus, troboaren Paulus, som blev sender av Kristus i sjalv, han blev ikke sender ut best at døypa til, nei. Så at det her, at det er slett ikke samsvær vi, at det er slett ikke samsvær vi Matteus 28, og du sagt misjonsbøyene, og så den største misjoneren som nekkan til å være til Paulus sjalv, det er slett ikke samsvær, slett ikke samsvær. Jesus har ikke sagt åkt vi apostlene av oljefjallene og så nek annet vi Paulus til. I vil øvrig ikke. Kristus har ikke sendt Paulus ut best av døypen. Og han vil det enda døypte han døypte slett ikke. Han lette annogjere til. Han lette annogjere til sjølvand i 18-tallet var frelst. Hva ta? Sjølvand. Og jeg vil lykke å legge til at rett. At þessi orðin hér vit at þeir eru teaching to bear luft. Undir bear luft to. Tøy verri. Tøy verri fyrir tøy sum hallar seg til hesa bibluna, til sum standur as lærni. Hatt falst er ta. Nu falst. Men eg veit at tøy vil lata høyrra til. Men eg sigi ta loyka vel. Tøy onkur er sum vil høyrra ta. Onkur er sum er interesserar í sannleikanum. Meir enn manna bóvn og tradisjon to. Så det sjå nytt er ikke hundans pett. Ansj. Glemte. Jesus sier i Matteus. Hva er det? Det er just Guds bå til at ångar virkne vi bovntikkere. Ja. Til det som du har gjort. Tar er startet av Guds bo vi manna bo. Na? Og så gjør du der Guds bo av ångare virkne. Ja. Vi kjenner manna bo. Ja. Og til det som er. Til det som er. Det skal man være så fyr. Halleluja. Tja. Ja, nu fann det där som blöjde efter. När de var ångkant, det är djävulskt ångkant att jag löjde efter. Och nu fann att Johanne, men nu har vi löjde när kom noterna och funnit det. Matteus 15, 19. Men till fannöjtis tillbya dig med frallärande fyra godslärar bojen jag månen. Så att du fyra godslärar till akkurat som Östein fyra. Ja. Det rette året er fire godslærer, ikke som godslærer. Det er vel som godslærer, så litt man det på samme støye. Men hvis man bruker året fire, det er stendet for i King James. Det er akkurat som, så er det akkurat som at det er stedet fire. Ja, som, det er stedet fire, ja. God til vi giver godslærer, god til vi giver sitt år. Og her fra sånn vi nekker ting pura klart, og til de tingene vi holder fast ved å lære. Men det ser her, farseren her, tar tilbøye til fannøytes. Men til fannøytes tilbøye at jeg med, fra lærende fire godslærer, bo inn i mannen, sier du? Ja. Og til hva det er, tar man skapa sitt egna, utanom Guds år, tu. Utanom Guds år, så er det bøyne av månen, og til fanøytis. Til fanøytis, det er det. Amen.